Hvorfor er vi her? Vi vet allerede at hemsteinene ikke blir fraktet med T-banen. Ikke med de aktive T-banelinjene, men N-linjen ble lagt ned for flere år siden. Den har forlatt. Ifølge byens arkiverte zoneplaner ble N-linjen aldri fullført. Tenk om byen sluttet å bygge T-banelinjen, men at noen andre fullførte den. Det er her tunnelen slutter. Eller gjør den det? Kanskje denne delen av veggen kan roteres rundt eller noe sånt? Skanningen registrerer ingen hengsler eller noen slags mekanisme. Jeg tror ikke han puster. Hvor har dere vært? Jeg har ventet her i flere timer. Har en ny forsendelse til dere. La meg gjette. Hevnstein? Hæ? Hva annet? Den første rangs Shintaro-V-steinen er der. Som lovet. Trenger bare en signatur. Hei, hei. Nei, hvem er det jeg står og ser på? Er det de ekte ninjene? Jeg hadde forventet å se dere dustemikler i konteinerhavnen, men der var det bare noen multifargede liksom-ninjer. Du ønsket oss. Du har oss. Er du klar for å bli pågrepet? La meg tenke. Nei! Men jeg er klar for å feire litt, for jeg er i kamphumør! Hå? Ja, det må bli en skikkelig kort kamp, siden du har tatt på deg noe brandfarlig for å bekjempe mesteren av elementet ild! Kai, du, hevnsteinen slår ned elementkreftene, stemmer det? Nå, det kunne skjedd med hvem som helst. Men vet dere hva hevnsteinen ikke slår ned? Dette her! Over! Angrep! Litt sen trening kan du ikke skade. Vi må kjempe mot smågangstere. Nå igjen? Hvorfor er denne seine treninga så tung? Jeg trenger en signatur! Hallo!